Hjertelig velkommen tilbake til en ny episode av Svensson spiller Resident Evil. Da vi forlot Leon, så kom han I totene nok en gang på han godeste bitåret, sa han seg. Oh, holy shit Christ! Der, skvatt jeg. Oi. Du, det frekt å avbryte når det en intro, altså. Jesus Christ. Ja, sjefen selv I bygda tydeligvis veldig glad I oss. Det må vi jo bare ta for det det. Veldig koselig, men han kunne jo vært litt mer varsom. Vi jo et lite tender lite vesen, vi ikke det da? Jo da. Så da vi plutselig I finbygda. Dette hvor kaksene bor. Dette hvor sjefen og hans utvalgte driver og chilleren hos Mr. Skumling selv. Hvem Mr. Skumling, sier du? Ja. Nei. Det får nesten bare vente og se. Har vel strengt opp blitt introdusert for en I en eller annen cutscene, men jeg ganske sikker på at jeg har klart å skippe den, så da får det vel være sånn, det. Da ser vi litt av. Det lenge siden jeg gjort. 1-3. Så dere ut på tur, og hvis dere ser til venstre der, sånn type akkurat der, så står en mann med motorsag. Det kjempekoselig. Så da, der ja. Så da får vi jo... Æve! Da får vi jo bare gi en liten intro til han. Og så... Sånn. Stemmer han tåler litt, da. Ja. Slapp han, da. Roa han egga litt, da. Eller motorsaga. Og så... Indefes. Da var det kvelden. Og du, troppa en ruby. Den nok hakket mer verdt enn en spillelig en, vil jeg tippe. Ja, det var også en start på en episode. Da tasler vi videre. Møni. I like Møni. Det så forbannet stygt å peke. Det bør mora di ha lært deg. Du ser ikke ut som en av den lærde typen. Så det får være greit. Oi. Dette ser ut som et sted jeg kunne tenke meg holdt en granat. Så får jeg... Kaste alt for kort. Det jo fint det. Så... Sånn, så... Åja, kastet han bak meg, ja, det fint. Tar vi frem pistolen litt igjen. Så, in the face. Og, in the face. Så, da går det med deg. Hell yeah! Nå det vel faktisk sånn at vi på veien tilbake til bygda, tror jeg. Eller dette kanskje en annen bygd? Hvorfor tett oppi hverandre dette her? Det finner vi... Rumpa mi på tett saus, ja. Aldri har sett noen lage sausapotet, men det må jo være den første gang for alt. Oi, slapp av du, ja. Slapp av. Slapp off. Ja. Bra. Så. Sender vi dere til å gå det. Så skyter vi deg i fleisen. Skyter vi deg I fleisen igjen. For så sparker dere av gårde. Her blir det fest og spenning. 5 gull enker og korker I taket, som man sier.
ikke hvem som sier det, men det noen som sier det. Tror vi bare lader opp med Agla igjen, ja. Come on. Hei. Hei. Sånn. Dere, sånn. Det bra, vet. Dere, på den igjen med pistolen, og interface. Så på den igjen med pistolen igjen, og... Come on. Nei vel. Da tar vi inn til hak. Det ikke noe folk her, men jeg hører fortsatt stressende skummel musikk. Where is people? For her var jo da her vi kom fra til å begynne med. Så da er vi tilbake på gamle trakter. Men har ting kommet tilbake igjen? Skal vi se. Kom ned hit da. Ikke vær så bleik, ja. Kom her og leik med meg i stedet. Se om det noen folk og eller stash å finne her. Så shelf, lalala. Ja, nei. Ting som det var, altså. Fullstendig bomba Horus. Forget. Der står en jævlet. Få komme ned til oss, folket. Vi kan hilse på det. Med kniven vår. Tror vi spanderer på en vanlig hølbe. Så mikser vi en sånn i tilfelle vi får kjempevondt. Så vi har en fesk til det også. Lock won't open. That's okay, because I have key. Use the insignia key. Jeg hører at det litt stillere musikk. Det betyr at vi da endelig et safe room. Her kan det da ikke komme inn. Slemminger. Så her... Her er det litt stas å være, faktisk. Vi saver en gang til, for å være sikker. Fortsatt på chapter 1. Det kos. Åpner vi her. Så ser vi hva vi finner. Down the road. Down the lost highway. Er det jeg mente at det er verre sånn spinnel oppi, altså? Så hopper vi ned i kloakken. Hvertfall en undergrunns thingamajig. Ja. Det er kanskje en spinnel. Der var det mye lyst i taket. Skal vi se. Ja. Så jeg kan treffe litt nå, så. Sånn. Og så der. Så er det en over her også. Oi, superbling, elegant headdress. Kan få kjøpt dress til håret ditt nå. Fy fader, det ikke grenser. Så kan det hende at vi... Nei, men hei. You got something that might interest me, ei. Hver gang han sier at got a selection of good things, da har han fått noe nytt, så det er ordentlig. Bye. Kan kjøpe stokk til TMP'en. Absorbs the spread. Ja, så vi fikk... Nei, det gjorde vi ikke. Never mind. Skal ikke ha. Cancel. Men de har noe å selge. Vi kan selge... 4 spindler. Så ruby for 10.000, ja. Det ikke verst. Så brass pocket watch. Også elegant headdress. Så er det elegant mask. 3 divots like something might fit inside, ja. Og der har du den med 1 gem. Så jeg har allerede der at fra 3.000 til 10, det er ganske greit. Hvis jeg får den fullt opp, da blir det god saker, skjønner du. Nå har han så mye penger at nå må han få brukt opp på noe. Jeg liker ikke å ha for mye penger i det spillet der. Vi kjøper TMP'en vi. Ha litt ratatatatata-action. Da bare setter vi ned sidelengs der. Så kjøper vi stokken og setter den sidelengs der.
Vær så god. Så kan vi da tune den igjen. Firepower, capacity, 50 skudd, ikke sant? Rhinosack. Sånn, det her, vet du. Det her stas. Nå begynner vi å prate skikkelig I butikk her. Så bare får dette og dette litt på plass. Ikke minst koblet de to sammen. Så ja, vi mæler sammen den og vi. Putter vi ammo der. Så putter vi ammo der. Så putter vi den der. Og så tar vi den fasken og legger den. Sånn, tenker jeg. Begynner å se bra ut her. Veldig bra. Så det en hagle, man har pistol og man har en automatisk... Marsjegevær, eller rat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 
noen skumle greier fremover, så jeg tror vi heller bare sier at dette var en litt kortere episode, og så kliner vi til en neste gang. Ok, tweet vi...